Det er sikkert den 4 mm. Hæ? Det er sikkert den der 04-4 mm. Den steinen der er sikkert den der 04. Nei. Skal vi prøve oss på den trommelen da? Du må ikke snurre ut noe mer kabel! Du må ikke snurre ut noe mer kabel! Du må ikke snurre ut noe mer kabel! Nei. Nei? Ja. Huker du av, eller? Ja, det var det, da. Ja.
og så passer de kablene som ligger på bakken der. Så får vi denne under nå. Skal vi prøve først og se om det er mer? Skal du ha mer? Bare dirigere meg litt, for jeg ser jo ikke en dritt.
Har du smurt feil? Hæ? Har du smurt feil? Smurt? Ja, på hans kanne, siden den glir. Det var deilig.
Jeg sa jo til Rambo, når han var på do, at nå er all selvpakke utenfor her. Dere skulle vel ha noen pakninger, så jeg... Ja, så da. Jeg sa ifra at det sto utenfor datablakka.
Det er bare noe ting.